gode kompisen fortelle deg at du forresten nede i høyre hjørne. Eller om det er opp til da Eiki, bare rett og slett være god nok til å lukte at ok, her må det ha vært et eller annet funky som jeg ikke fant ute på kartet. Vi er på Deadwing, de har fått cross positions, og nede i venstre hjørne mannen som nå er opp 1 mot ingenting. Etter tiden til fornavn, han spiller for BX3, og det er Cream Cake. Og oppe i høyre hjørne så har vi den blå Protossen, spiller for Carnage, ligger under en kamp, men kan han ta tilbake? Det er Eiki. Han er jo Nation Wars-helten vår, og lenge, helt siden han tok seieren på SpillExpo 2013, har vært ansett til å være et av de største talentene vi har oppfostret på norsk jord, men han har studert ut sånn som det har vært for sesongen i år. Synes du han ser like, har det like mye kvasthåp rundt han fortsatt? Jeg tror nok absolutt når han får begynt med de nye studiene sine, StarCraft 2-studiene, at han kommer til å styrke seg selv veldig, veldig som en spiller. Det er utrolig, utrolig viktig på dette nivået at man får dedikert tid til det, rett og slett. Og når jeg ikke får gjøre det, så tror jeg absolutt han kommer til å bli en styrke i det norske arsenalet. Altså, jeg håper jo virkelig at i neste kvalifisering mot WCS, at vi da plutselig skal få en om hvert fall 3, kanskje til og med 4 spillere fra Norge. Ja, Snitchables gjorde det også veldig sterkt i WCS-kvalifiseringen, så det var faktisk ganske nært at han gikk gjennom også, så hvis vi ser på Snitchables, Eiki og Cream Cake som de tre spillere som kanskje også kan bli med Targas nå til neste sesong, så lover det veldig godt. Vi ser at Stitchables har jo lukta på topp 16 faktisk på ledderen, og i den siste perioden spiller jo ekstremt godt for tida, rett og slett. Får vi se da hvordan Swarmhost-endringen har sett å treffe han i ansiktet. Jeg vet jo at han har vært glad i den stilen også utspilles. Eiki beveger seg ned for å se nede til høyre her med en gang. Det er feil. Ingen treff. Det er feil. Tidlig Reaper her også på vei for Cream Cake. Gikk for en 11 gass og 11 racks, så man får ut litt grann tidligere scouting, og har også sendt en SCV, så han kommer til å ha Reaperen inn i Mineraline litt tidligere enn man vanligvis vil regne med. Ja, du er rett til å se Creepkick også bevege seg i en feil retning. Nei, men skal bare se på den nærmeste personen mot venstre. Det er jo veldig vanlig at man sender rundt den første SCV-en i den retningen. Og proben, godt over halvveis nå for å se og vil møte Reaperen før den kommer ut. Eller Creepkick ser den så vidt den er i utgangspunktet. Velger likevel å sende Reaperen rett frem for ikke å se om han kan plukke med seg en annen. Og Eiki allerede lagt ned sitt Nexus. Cream Cake gjør noe litt interessant nå. Han har gått for en Reaper nummer 2. Og det er litt uvanlig. Man går vanligvis for en Rector, men da kan han sette på enda litt mer press, få mer skattig informasjon, kanskje til og med få et par probe kills hvis han microer rett. Ja, denne proben har også skjult seg ned her i bakgrunnen av expanden til Cream Cake. Han har ikke sett den helt enda, men kan sende den inn når som helst han ønsker. Første Reaperen er allerede i basen, skal få med seg igjen. Nei, rett ut. Dør heldigvis ikke. Vet nøyaktig ikke at han må trekke ut Cream Cake, og nå har han fått gjort litt skade mot en probe her. Den har 8 liv igjen, betyr at den dør ganske fort, spesielt hvis det er 2 Reapers som kommer inn. Det er litt grann harass fra en probe nede med Command Centeret, men Grey Micro der fra Cream Cake. Der ser du også den ene Reaperen som er rett tilbake, og lar faktisk proben komme og slippe helt inn i basen, så han får se nøyaktig at det er en Engineering Bay ganske tidlig, som er følt opp rett og slett i bakgrunnen. Åh, han mister SCV-en i bakgrunnen! Proben for en helt! Tar med seg en mann ned i døden. Greit litt pick-off der for Eiki. Samtidig ser vi Reaperen oppe i basen til Eiki prøve å få kills. Har ikke fått noe helt ennå. Grey Micro her fra Eiki prøve å bruke Matchup-kålet til å dytte bort Reaperen. Må jeg forsiktig her nå, Cream Cake. Men ja, han har bygd 2 Reapers. Han har lyst til å få litt gjort med det. Så klart, han har ingen anti-air, så hadde Matchup-kålet hadde råd til å gå over mappet og prøve å angripe, så hadde han sikkert gjort litt skade. Men det har Cream Cake tatt med i beregninga. Han vet at Eiki er nødt til å holde Mothership Core hjemme for å beskytte mot Reapers. Ja, Stalkeren dytter bort den andre kommer inn i bakkant der. Han prøver fortsatt å få med noen han har sett her enda viktigere, for denne dansen er jo alltid gøy å sitte og kommentere på. Det er blink på vei på Twilight Council som står nå og blir Chronoboostet ut raskest mulig for Eiki. Og ja, Cryptic, han så at det var en bygning der. Han må da også ha sett at det var en Twilight Council. Vi får se om han ikke kan se Eiki, om han får gjort litt skade med det, eller om det blir bare for å holde kontrollen på Cream Cake. Ja, kan hende. Det som er greia, Cream Cake kommer til å ha litt senere stim, litt senere, ja, kanskje ikke senere combat chill, men senere stim denne kampen her, fordi at han gikk for tidlig Engineering Bay og for 2 Reapers, så Blinkstalkers er veldig svak mot bio med stim, men så lenge han klarer å kite rundt før det er ferdig, så kan han nok få gjort en del litt skade, og får i hvert fall map control.
som man alltid gjør med Blinkstalkers. Mye map-control for å ta ganske lenge, ja, så for lenge skal jeg bli sittende fast med de... Jeg pleier å kalle dem smør-stalkers, egentlig, på måten de skjærer igjennom. Får jeg rett og slett se imellom Evire, Eike, mener jeg. Feil navn går tidlig ut der. Jeg er Carnage, vet du. Tre workers faktisk, selv om han offret da Kriker og den ene Reaperen. Den siste blir vel offret inn, bare for å få litt mer informasjon om når Eike begynner å snu til å gå for Robo og få litt mer skuddkraft inn i denne her tiden. Ja, og nå ser han at det er fire stalkers, og han kjenner Eike godt. Så han vet det er Blink som Eike holder på å jobbe på med, men har begynt på Steam, har faktisk valgt å gå for Conquestive Shells før Combat Shields, og det er nok også et valg han gjør nettopp fordi at det er Blink Stalkers det snakker om, og da bør man lage Marauders. Ja, det tror jeg virkelig kommer til å sette en solid stopper, rett og slett, for Eike for aggressive planer uten i hvert fall å prøve bare å poke bitte litt, så får vi se da Krimkek når han ønsker å få tredje basen den kampen her forrige gang, så han allerede planta godt nede på motsatt side av kartet, og så lukta han av på å ta den tredje basen i stedet for 10 minutter, men Eike begynner å lukte på ikke å se om han kan finne et eller annet her ute på kartet, så han kan plukke med seg en Reaper allerede i full løp og retrett, for ikke å se om han kan komme seg en annen, se om han akkurat skal gjøre det. Ja, greit å holde den i livet. Har et par marines her på high ground, Krimcake. Jeg er ikke helt sikker hva han prøver uten ute og han plukker proben som han dreier seg ut. Det er den eneste proben også, da må han prøve å sende en ny igjen i så fall. Vi skal se at det er det samme aggressive muligheten. Ja, tre marines blir funnet ut. Stim også, det her er bra for Eike. Se, god dans er det med en eneste gang. Og han har pluss 1 på denne veien også, da får han faktisk drept en del stalkers her. Ja, men se der, kom det en litt større gruppe også, og plukket sammen tre stalkers på slutten. Men Conquest of Shells får virkelig visst styrken sin her nå, og fikk drept kanskje 2 ekstra stalkers nettopp fordi han hadde den. Bra trade der for Krimcake. Han tar ganske god kontroll rett og slett, Krimcake, så han stimmer fra Marauderen, spesielt for ikke å låse opp enda en. Han tar med seg litt bedre av bytte for hver eneste gang han stimmer fram denne Marine. Her er den Marine og Reaperen også. Dreier seg litt vel langt fram. Får akkurat high ground vision der med observerne Eike, og da klarer han å redde de stalkersene, så... En liten tabbe også med å trykke seg fremover, og Eike, han er flink på denne blinkdansen når han først setter i gang Eike, sett på høygire. Det er godt å se at ikke studiene har tatt helt bort den finessen han hadde fra før av. Og bak der jobber Eike med en tredje base, jobber på Colossus og Thermalands, mens tredje basen til Krimcake ligger litt i grann bak, men ganske jevnt her fortsatt mellom de her to spillerne, spesielt når det kommer til økonomi. Klar begge to Krimcake. Ja, den tredje basen, jeg føler at den er ganske sent ut for å prøve. Den blir jo jevnt om jevnt, men jeg er vanvittig redd for Eike med en gang å få lov til å komme seg opp på den tredje basen. Få den ut, kanskje til og med fjerde, når han begynner å få de kolossene opp i stortall og Blink Stalker som beveger seg rundt overalt. Ja, da kunne ikke jeg tenkt meg vært i Krimcake sine sko. Beveger seg det fra Krimcake, etter han prøver å se om han ikke kan få kontrollen opp mot den fjerde basen her kan legges ned. Presse et Eike ikke være for grådig i hvert fall. Vi ser også bak, det er et type map som er veldig, det er veldig lett å ta seg en fjerde bas, også Protoss. Så vi ser allerede at Eike har begynt å jobbe på steinene, som gjør at man kan forsvare fjerde basen sin lettere, og ja, begge spillene er i en posisjon der de har lyst til å, de har lyst til å legge mye penger inn i økonomiske ting, legge inn i tech som upgrades. Krimcake har to engineering base som man jobber med oppgraderinger på, og Eike legger opp til å ta seg en fjerde base, ser det ut som. Ja, han begynner så klart å bevege seg ned. To kolosser står relativt uten støtte, det ser også Krimcake da, han skal nok gå rett på, men Eike han er klar for å bevege seg med en gang. Trekk ned styrkene fra hovedbasen, god posisjon på kolossene også, veldig lite, og mesteparten av styrken til Krimcake står og slåss her veldig hardt mot en simulator, rett og slett. Kolossene får seg fint unna, dette er en kjempekamp for Eike som plukker med seg dyre Medivax. Ja, og nettopp det, Medivax er det eneste som Krimcake har. Han har ikke investert i så veldig mange Vikings helt ennå, har to som er på vei over kartet nå, men produserer ikke flere hjemme, og det betyr at... Ja, det her er altså ganske grådig. Hvis den Vikingen er for å stå til slutt, så har han kontroll på de siste, men... Nei, ikke han får lov til å rydde opp. Det blir en blodig affære. 95 mot 78 supply står på kanten. Krimcake, han ble kanskje litt for lenge, for nå har alle kolossene fortsatt i livet. Og i tillegg har Eike, han har begynt det på Templar Archives og på Psionic Storm, og da er det en timing der Krimcake kanskje kunne gjort skade nettopp fordi at det er mye økonomi som ikke ligger i armé. Men allikevel klart Eike holder, og da er han i en veldig god posisjon, spesielt med den fjerde basen han er på vei. Ja,
Og tredjebasen først nå havner nedpå til å legges ned veldig sent, synes jeg, ute fra Green Cake på 14 minutter først da tredjebasen ligger med. Kanskje det tok litt for mye med dansingen hans for å prøve å se om han kan plukke med seg en koloss og 120 mot 108 supply i Protossen sin favør i det Storm gjøres ferdig. Jeg liker posisjonen ekstremt godt for Eiki her, som får svart litt for den elendige kampen han fikk slått i trynet forrige gang. Ja, og nå ser vi virkelig Protoss eksplodere her. Legg til 5 ekstra gateways og begynne å produsere High Templars sammen med double upgrades, og nå begynner det virkelig, virkelig farlig. Det er nettopp det her Protoss er sterk på. Late game, store units med mye AoE, og ja, Eiki og har en veldig god posisjon her mot Cream Cake. Det er et veldig godt Cream Cake. Han begynner jo å lukte seg fram igjen med en liten ekspedisjonsstyrke fram for å prøve å se. Kan få se, men det er ikke noe mer enn å få bekreftet at fjerdebasen befinner seg her, at ja, han bør være så redd som han antar seg litt, for her er det Stalkers 4 Colossi og 5 High Templars som har Storm, som beveger seg ut på kartet og kan ta ut en mye større Terran-armé. 147 på 126, og Army Supply, skal vi se over hvor mye det egentlig er. 75 mot 67 i favør Eiki. Er det en ting Cream Cake virkelig har fin posisjon på, så er det oppgraderingen hans. Han er på 2-2, Eiki er bare på 1-1 og har begynt på pluss 2 attack, har pluss 2 nesten ferdig på armor-siden. Men ja, Cream Cake har gode oppgraderinger, men det hjelper ikke så veldig mye når det er såpass mye mer for Protoss. Se her, begynner Eiki å bevege seg ut med styrken, og han vet hvor sterk han er i forhold, og kanskje til og med når han ser Sensor Jabber her, så vet han at ok, her er det litt desperasjonsteknikker som kommer ut. Det er to Ghosts som er i produksjonen, men det er de to første som kommer ut for Cream Cakes styrke. Vil ikke ha nok energi til å ha så mye å si helt med en gang. Og når den styrken til Eiki, hvis han bare bestemmer seg for at ok, nå er han klar for å gå, så tror jeg det her kan bli en massakre vi ikke har sett lignende til helt enda i Game League-ligaen. Men nettopp det Eiki gjør, han venter litt i rand, for han har et Warpist som er på venstre siden som har Dark Templars inni seg. Og når de er inne i hovedbasen til Cream Cake, så blir det plutselig veldig, veldig, veldig vanskelig å forsvare en front. Så nettopp det Eiki venter på å gjøre, og med en gang de fire Dark Templars er ferdig, så kommer han nok til å gå inn, droppe, for så angripe fronten. Med en gang har han jo så klart å få inn en fullstendig bevegelsen, og du ser, der er Warpisten på vei rundt, det er ingenting til å se, det er hele veien inn i basen og produksjonen, der er det ingenting, imens! En god Storm er det som treffer rett på Widowmines. Widowmines gjør jo det at det er en veldig fin defensiv posisjon for Cream Cake, men det spørs hvor mye det kan klare å utrette mot Colossus i lengden. Her er Dark Templar allerede i aksjon, hvor mye kan du sende tilbake her, Cream Cake, og hvis de spres ut, hvor mange av dem får du drept med et par scans, for her er også kampen i gang. Startet ganske bra faktisk for Cream Cake, har fått dyttet tilbake Protoss-hæren helt i begynnelsen med. Fikk en veldig fin. Fikk tatt ned veldig mye energi fra noen av de her High Templarsene. Og da er det ikke like mange Storms der, men har fortsatt ikke så veldig mange Vikings, Cream Cake, og da er det vanskelig å drepe Colossusene. Ja, det er fortsatt en Dark Templar som til og med har ført at Cream Cake var supplier-blokket til Rebyk. Det er kampen. Igjen går ned, denne gangen går det litt bedre for Eiki som tar med seg en litt større del. Det er ingen missile turrets igjen her, står det nå. Widowmines nede til 3. Og Ghostan, ja, det er 2 som står igjen i styrke, men det er utgravt akkurat nå. Ja, der kommer det en litt større gjeng som var med i basen. Ok da, det er fortsatt en full mulighet, men se! Dark Templar som har stått og gått, rett og slett, for å stå leikestue i Natural. Har drept 19 enheter, og vi skal ta en kort liten titt her på Workers Killed, og jeg vet ikke helt om jeg vil åpne den. 29 har det blitt totalt for Eiki. Oi, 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 det er veldig mye, og i tillegg ser vi femte basen på vei for Eiki. 3-3 er blitt ferdig for Cream Cake da, så det er jo noe han har gående for seg. Oi, fine Widowmine hits der. Veldig god reaksjon også da fra Eiki med å få seg rett tilbake igjen. Det skuddet han gikk av mistet ikke så veldig mye allikevel, og fortsatt nesten maksa ut her Eiki. Og det her og det, han er så god på når han får kontrollen, når han kan holde beleiringa oppe på Cream Cake som sitter desperat fast på de fire basene. Han henger noe bakpå på økonomien og alt annet egentlig enn upgrades. Han er fortsatt stygt redd for Cream Cake. Dess lengre kampen går, han ikke greier å bryte ut. Har nok lyst til å trade litt her i hvert fall, Eiki, nettopp fordi at han er maxed, det er ikke Cream Cake. Og klart, med en gang Cream Cake kan bli maxed, så kan han klare å få en veldig god fight med gode EMPs og bra posisjonering, men så lenge Eiki klarer å holde press oppe her, så ligger han fortsatt i en veldig god posisjon, spesielt med den økonomien han har bak det. Ja,
Ja, vi bare nevnt hvordan det er 14 high temporals, men det er selv som om Cream Cake kan ha blitt lei. Ønsker jeg nesten å skimme jo alt på veien ut. Par gode MP'er på nytt igjen. Men her er det som sagt 14 high temporals som står ut til høyre og venstre. Par veldig gode storms går nedover Vikingsa med en gang om å trekke seg tilbake. Hvis kolossene her skal få lov til å stå med fritt herredømme over lufta, da kan det bli veldig sykt. Cream Cake går ned til 143 supply, og Aki, det er for mye skuddkraft. Og lasere som står ute mot høyre og venstre, Cream Cake blir slått hardt tilbake, og vil ikke ha muligheten til å ta tilbake igjen. GG, well played! Vi kommer til å gjøre oss klar for kamp 3, stillingen nå 1-1.